falt tatt med sin svarte og hvite katt. Alltid tidlig ute på sin postmannsrute har han av posten med seg i sin bil. Postmann Pat med sin svarte og hvite katt. Tidlig om morgen kom Jess akkurat samtidig med melken. Han kan kjøre bil, han, og det er ingen skil. Hei Jess, akkurat i tide til frokosten. Julian ventet på melken, og Pat på å få en skvett melk i teen. Men Sarah hadde ikke glemt Jess. Nei, nå må jeg ut med posten. Lurer på hvordan været blir i dag. La oss se hva det gamle barometret sier. Du verden, se på det der. Viser en peke på snø? Nei, la oss ta et titt på himmelen. Hva? Ikke en sky på himmelen? Pat dunket på barometret for å være sikker. Det var det jeg syntes jeg så. Snø? Kjempefint! Snø? Sann mine ord, vi får snø i dag. Det barometret tar aldri feil. Snø? Ikke tale om. Det er ikke en sky på himmelen. Sa du snø? Det er da bare bra. Vi skal ut på tur i ettermiddag. Da blir det gøy med litt snø. Tror jeg tar med litt niste for alle tilfeller skyld. Best å si fra til herr Pringle. Det er ikke sikkert det kommer noe. Av sted med deg, så det ikke kommer for sent. Ute var det kaldt, enda sola skinte. Pat skyndte seg bort til postkontoret. Ted Glenn hadde tatt på seg skjerf. Det var et sikkert tegn på at det ble vinter snart. Morgen, Pat! Morgen, Ted! Morgen, fru Goggins! Skal si det er kaldt. Morgen, Pat! Posten er ikke særlig varm den heller. Og jeg tror det blir enda kaldere. Barometret mitt sto på snø i morges. Snø? Nei og nei. Ikke alt nå vel? Sola skinner jo så fint. Hva var det George sa da han stakk innom med eggene? Bilradioen hans sto på. Jeg er sikker på de sa at det ville bli kaldt, men at det ikke kom til å snø. Kan ikke stole på radioen. De vet ikke noe om vær i Greendale. Nei, mitt barometer, det tar aldri feil. Jess hadde funnet noe å leke med. Pat og fru Goggin var for opptatt til å legge merke til hva som skjedde med hyssingnøstet. Det var posten til landsbyen. Jeg skal bare... Men hvor er hyssingen? Den var det her for et øyeblikk siden. Er det denne her? Jeg tror det, men hva har hendt med det fine hyssingnøstet mitt? Den katta merker når det er snø på vei. Kom igjen, Jess! Skulle tro det hadde blåst full storm her. Han og den katta hans. Pat var på vei med posten. Morgen, frøken Hubbard. Nå har du snøskoene klare. Snøsko? Hva er det du prater om, Pat? Vi får ikke sett snøfnugg her før etter jul. Vær ikke så sikker. Mitt gamle barometer. Du og barometret ditt. Jeg holder meg til TV. Hold deg heller på beina. Det var en pakke til Dr. Gilbertsen. Forberedt på snøen, doktor. Sørget for mange flasker holtesaft. Snø, sa du? Hva mener du med å snakke om snø, Pat? Sola skinner jo. Medisin har jeg alltid på lager. Vet aldri når hun får bruk for det. Mitt gamle barometer sier at vi får snø i dag. Nei, Pat, jeg holder meg til værmeldingen. Det er vitenskap. De har jo datamaskiner. Og bare se på himmelen. Du og barometret ditt.
Det er vel ikke snuen som har tygget på pakken her? Vel, det er væromslaget. Katter, vet du. De merker alltid sånt. Pakken er vel ikke ødelagt? Vel, jeg må videre. Ilpost som må leveres. Ha det, doktor! Morgen, Pøtt! Nydelig vær i dag! Morgen, Alf! Sørget for å fylle lagret? Lagret? Hva for et lager? Vinterlagret, vel? Hvis du skulle snø inne her? Det finnes ikke snø her, Pøtt. Ikke et snøfnugg. Det står i avisa at vi får klarvær i 2 uker. Takk skal du ha, Pøtt. Barometret mitt sier noe helt annet, Alf. Brrr. Hvor er det blitt av den katta? Jeg så noe som føyk over gårdsplassen. Det ligner ikke Jess å gjøre sånt. Jess! Hva gjør du der oppe, Jess? Hallo, Pat. Hallo, Dorothy. Jaså, så Jess sitter fast oppe i treet nå. Når vil den katta egentlig lære? Han vet ting som ikke vi vet. Kom så, Jess! Merkelig måte han viser det på. Så var Pat på vei igjen. Neste stoppested var bestemor Dryden. Morgen! Morgen, Pat! Fint vær for denne årstiden. Det er noe som ikke stemmer. Men det var ikke sånn da jeg var en liten jentunge. Da kunne vi snø inne alt i november, kan jeg si deg. Vi var innesnødd i ukesvis. Vi kom oss ikke til skolen engang. Sann mine ord, vi får snø i dag. Vel, vær forsiktig. Ha det. Adjø. Jess, det er vist ingen som tror på det gamle barometret mitt lenger. Vet ikke om jeg gjør det heller. Men de kan ikke si at jeg ikke advarte dem. Aha. Litt arbeid om jeg skal si det selv. Får vist saga av litt her. Morgen, Ted. Hallo, Pat. Du har vel ikke latt ovnen gå ut, Ted? Jeg har gledet meg sånn til å få varmet meg. Hva? Jeg har hatt det alt for travelt. Det er jo rene vårvær i dag, og en blir varm av å sage og sånn. Jeg ville tenne opp hvis jeg var deg. Jeg tror vi får skikkelig kulde her. Du skulle sett barometret mitt i morges. Og det har aldri tatt feil. Det er gammeldags det, Pat. Sånne ting skal en overlate til ekspertene, skal jeg si deg. Jeg hører på radioen. Jeg er ikke så sikker på disse nymotens sakene. Nei, takk. Jeg foretrekker barometret. Hallo, Pat. Hallo, Sam. Så var Pat fremme ved skolen. Lærer Pringle var på vei ut med barna. Morgen, lærer Pringle. Håper dere ikke skal langt. Det er snø i vente, kan jeg fortelle deg. Ta det med ro, Pat. Vi er like trygge som brevene dine. Du vet hva speiderne alltid sier.
Vær beredt. Og for øvrig har jeg lest værmeldingen i avisen. Pent vær til over helgen. Bedre enn det kan man ikke få det. Barometeret mitt sier noe annet. Snø, sier det. Jeg lover deg at vi skal være forsiktige. Vi har bare tenkt oss opp på åsen. Ikke lenger enn til låven på Bjørkehaugen. Vel, vel. Men vær forsiktig. Får det til å lure, Jess. Men jeg kan jo ta feil. Selvfølgelig. God morgen, Pat. Morgen, pastor. Driver og feier løv, ser jeg. Nei, Pat, det er sand. Den legger seg overalt. Og jeg som trodde vi fikk snø. Men så snudde vinden og den velsignede solen tittet frem. Vår Herre smiler til oss på de selsomste tider. Håper du har rett, pastor. Men jeg må videre. Ha det! Det er jammen merkelig. En vet aldri. Det begynner å blåse opp. Og nå skyer det over. Hallo, Pat. Morgen, fru Pottage. Jeg har en pakke til deg. Takk skal du ha. Tror ikke jeg åpner den ennå. Jeg skulle møte tvillingene på vei tilbake fra. Å, Pat, se der. Så der kom snøen. Barometeret mitt hadde rett likevel. Vi får komme oss av gårde før det blir riktig ille. Og her er den gamle eika. Og der er piletreet. Og når vinteren kommer, da begynner de små dyra på sin lange vintersøvn. Jeg skulle gjerne ligge i senga hele vinteren. Herr Pringle? Og borte på åkeren holder harene til. Husk å skrive det i naturfagboka. Herr Pringle, se! Og her har vi de siste erteblomstene. Herr Pringle, det har begynt å... Der borte er det en hvit fluesopp. Ikke rør den, den er veldig giftig. Jeg fryser. Se der, kornkråkene flyr fra tre til tre. De kommer susende og opps. Au, foten min. Au, det gjør vondt. Slo du deg, herr Pringle? Nå snør det nok så mye. Jeg fryser. Kan vi ikke dra hjem, lærer? Jo, det er en god idé. En riktig god idé er det. Men jeg tror ikke jeg klarer å gå, barn. Barometeret hjemme hadde rett. Og bare far var her og kunne kjøre oss hjem i bilen sin. George! George! Hvor er du? Han kan ikke ha kommet langt i dette været. Er det deg, George? Jeg har et brev til deg. Takk skal du ha. Kan du ikke legge det i kurven? Nei, men se her. Alle sporene i snøen. Sporene? Det er i alle fall ikke Jess. Han hater snø. Det er nok reven som er ute etter hønsene mine. Hvis du lukker døra til hønsehuset godt. Ha det! Ha det, Pat!
Snøen ble dypere og dypere, og det var blitt glatt på veien. Heldigvis sto grinda åpen. Endelig var Pat tilbake i landsbyen. Han stanset utenfor skolen for å hente Julian. Hallo! Hvor er alle sammen? Å, Pat, barna har ikke kommet tilbake ennå. De må sitte fast i snøen sammen med herr Pringle. Du hadde rett med hensyn til snøen, Pat. Barometret ditt slår radioen min. Jeg ville heller tatt feil og hatt barna her. Så, barna er i de beste hender når de er sammen med herr Pringle. Snøen er blitt svært dyp. De burde vært tilbake nå. Det begynner å bli mørkt. Men det har sluttet å snø i alle fall. Det må ha hendt dem noe. Nå husker jeg det. Herr Pringle sa at de hadde tenkt seg til låven oppe på Bjørkehaugen. Da har de sikkert søkt ly for været der. Lurer på om jeg klarer å ta meg fram med bilen. Du blir bare sittende fast. Nei, vet du hva vi gjør? Vi tar min lastebil. Den er større og tungere. Kanskje det går. Der borte er det en låve, herr Pringle. Kan vi ikke gå inn der? Der sitter vi i ly for vinden. Det var en glimrende idé, Julian. Denne snøen blir bare verre og verre. Kom igjen, unger! Nydelig! Bill har funnet et lys. Nå setter vi oss ned, barn. Jeg liker ikke sånt mørke. Men det er masse halm her. Vel, hva gjør vi nå? Å, det var deilig. Ikke rare greiene. Foten min. Det er så nifst her i mørket. Nå forsyner vi oss av nødrasjonene. Varm kakao og kjeks. Noen idé om hvor vi er, Ted? Vel, det treet der har jeg sett før. Men alt ser annerledes ut med all snøen. Men så ble de sittende fast i en snødrive. Så, det var det. Kom igjen, Pat. Vi må grave oss ut. Du får spa der borte, så spa jeg her. Dette skal gå bra. Slitsomt arbeid dette her. Det skulle være det. Nå forsøker vi. Du fryser kanskje litt i snø, i seg kulde,
Oh, nei, det hørtes ikke bra ut. Jeg vedder på at vi har fått vann på tennpluggene. Jeg skal tørke av dem, så går det. Jeg er sikker på at jeg kjenner denne veien. Jeg tar en titt. Den ser nærmere ikke stort i dette mørket. Best jeg går tilbake. Hva var det? Det hørtes ut som... Det høres ut som sang. Ted! Ted! Det er noen som synger der borte. Jeg hørte det. Klart og tydelig. Hva er det du prater om, Pat? Sang? Det er ikke mulig. Hør! Du er rett. Kom igjen, Pat! Så det er her dere er. Der er Pat og Ted. Hurra! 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 Nå kan dere holde opp og leke sangkor. La oss se og få dere hjem. Skal jeg hjelpe deg? Forsiktig nå. Forsiktig med foten. Takk skal du ha, Pat. Siste mann. Så! Opp med deg. Ok, Ted. Herren være lovet, der kommer de. Håper alle er i god behold. Katie og Tom, så godt å se dere. Men hvor er alle de andre? Julian hadde mye å fortelle Sarah. Det var kjempegøy. Det er bare en forstuing. Ikke gå på foten, så blir du snart bra. Utmerket arbeid, Pat og Ted. Storartet, men en ting vet jeg. Neste gang jeg vil vite hvordan været blir, da skal jeg spørre Pat hva barometret han sier før jeg foretar meg noe. Jeg også. Pat er den sikreste værprofeten.